Tusen, tusen takk for det, Mikkel. Veldig hyggelig å være her. Jeg nestleder Rødt, og så jeg også økonom. Og da skulle man tro at jeg har lært veldig mye på universitetet om Marx og kapitalisme. Men når man studerer økonomi I Norge I dag, så kapitalisme et ord som egentlig ikke eksisterer. Så det jeg har lært om Marx, det har jeg lært litt på sosiologistudiet, men mest av alt ved å lese og diskutere selv, sånn som vi holder på med I denne møterekka her. Jeg har litt sånn ambivalent forhold til å innlede på en måte en foredragsrekke om Marx. Og det fordi på den ene siden så jeg litt redd for at vi på venstre siden ofte for opptatt av hva gamle venn sa for lenge siden. Og at man kan bli for opptatt av å studere gamle tekster I stedet for å på en måte analysere den politiske situasjonen her og nå og jobbe med politisk kamp. Men, og heldigvis kom det et men, for hvis ikke så hadde vi måtte gått herfra med en gang, og det ingen grunn til å være her, så det også sånn at hvis vi skal analysere dagens samfunn og drive politisk kamp, så mener jeg at det noen helt sentrale poenger fra Marx sitt forfatterskap, men også dem som har videreutviklet det, som vi nødt til å ta med oss. Så derfor det likevel veldig hyggelig å være her I dag. Og jeg har tenkt å bruke litt tid på å si noe om det som står I denne boka, kapitalen, I de kapitlene som jeg har på en måte fått tildelt. Men jeg har også tatt med den frihet til å snakke om litt andre ting, og det fordi kunnskap I samfunnet skapes jo ikke på den måten at det en person som sitter for seg selv og tenker og finner ut noe smart, og så skal vi liksom 150 år etterpå gjenta det den smarte personen har sagt. Kunnskap skapes jo ved at man diskuterer med hverandre, og at mange gjør det, og bygger på hverandre. Og når jeg har på en måte lest marxistiske ting eller lest liksom marxistiske analyser, så har det like ofte kanskje vært Rosa Luxemburgs analyser, eller Kajsa Ekis Ekman, en svensk journalist som ung og lever I dag, som også veldig god på marxistiske analyser. Og det tenker jeg liksom viktig at vi klarer å holde fokus på hvorfor vi gjør det vi gjør. Fordi grunnen for at vi leser kapitalen og har disse møtene jo ikke fordi vi skal bli sykt flinke det, sånn som for eksempel når man spiller fotball, så øver man for å bli flink til å spille fotball. Men vi gjør det jo fordi vi skal klare å forstå samfunnet bedre, og at vi skal kunne lage en strategi for en politisk kamp for å gjøre verden bedre. Hvis ikke så hadde det jo vært veldig sånn intern aktivitet vi holdt på med. I den delen av kapitalen som jeg har fått ansvar for å snakke om, så overskriften på en måte når penger blir til kapital. Og jeg har sett gjennom de møtene som har vært før meg, Oskar Dybendal og Harald Minken sine foredrag. Og det som man har, for dem som har vært på dem, og det også lov å være her hvis man ikke har vært på dem, men det som har vært hovedpoenget der å diskutere hva en vare og hva penger Og nå det da overgangen fra penger til kapital, som jo liksom grunnleggende I kapitalismen, og også hovedtitelen på boka, så åpenbart ekstremt sentralt begrep. Og for å først illustrere det, så det sånn at veldig ofte når man, eller I de kapitlene som har vært før her, så har vi hørt om sånn en vare som du bytter mot penger, som du bytter mot en annen vare. Og det også utgangspunktet vi skal begynne med nå. Og i 1867, da denne boka ble skrevet, så var eksemplene veldig ofte sånn lær og korn og lin og sånt. Jeg tenkte jeg skulle prøve å ha sånne fysiske eksempler her. Jeg hadde ikke noe lær og korn og lin med meg, men jeg hadde en pudder, sånn sminkepudder, og en sminkemaskara I veska med. Så det her mine to varer som jeg tenkte jeg skal bruke som eksempler, og det ikke for å dytte på noen og skjønnhetspress, men det var seriøst det eneste I veska mi som ikke var underlivsrelatert, og dermed litt vel pinlig å bruke som eksempel. Ja, poenget at hittil så har vi sett at vi har en produsent av pudder, som selger det for penger, her 20 kroner, for å kjøpe seg maskara. Da har du altså pudderbonden, som det ofte I disse markslinningene, som selger på markedet for å få penger for å kjøpe med seg mascara. Tilsammen, den sminken du trenger for å se bra ut. Da har på en måte begge to på en måte samarbeidet egentlig om å produsere forskjellige ting og bytte dem mot hverandre. Og dere har snakket mye om hva penger og hva varer Det som kluet I denne delen av kapitalen,
en litt motsatt rekkefølge. Ikke at vi har en vare som vi selger for penger for å få en annen vare, men at vi har en penge, fortsatt 20 kroner, som vi kjøper en vare for, og da velger jeg ut den veldig, veldig viktige pudret, for å selge det til noen andre for mer penger, 100 kroner. Så da har vi altså penger som vi kjøper en vare for å få mer penger. Og det liksom sånn i bokstaver, så det P, og så en strek, og så V, og så en større P. Og det på en måte det som grunndelen i kapital. Og da jo på en måte, Mark skriver veldig mye forskjellig om det her, om hvordan definisjonene på de ulike tingene. Men det som viktig her at for å holde på med det her, så kan ikke det være 20 kroner her og 20 kroner der. Fordi da det ingen vits å holde på med det. Det ingen vits å kjøpe masse mascara for 20 kroner, og så selge dem for 20 kroner etterpå. Da har du bare brukt veldig mye tid på å kjøpe mascara og selge mascara, men det liksom ingenting som har skjedd. Og da det som han kaller en meningsløs affære, det på en måte ikke vits å holde på med. Den eneste poenget med å gjøre det her, hvis pengene blir til mer penger. Og det da måtte Marx definere at pengene har blitt til kapital, fordi i stedet for å være bare et på det mellomledd mellom varer, så har pengene blitt noe i seg selv, og det har gått inn i en sirkulasjon. Så det som, vet ikke, Harald Minken sikkert snakket om, sånn enkel varesirkulasjon, har nå blitt til en ny sirkulasjon, der penger begynnelsen, og penger slutten. Og så varen i midten bare et mellompunkt, som den som kjøper det ikke har bruk for, kanskje noen som ikke engang liker sminke, eller noen som, nu skulle jeg holdt på å si menn, men det ville vært veldig stereotypisk av meg, så da sier jeg noen som rett og slett ikke trenger sminke, for de ser så bra ut og ikke liker det, men de kjøper likevel masse som sminke for å selge det videre. Så det som hele poenget her, at her har vi fått en helt ny sirkulasjon, der det ikke det å stille et behov, et forbruksbehov, som årsaken til at du holder på med det, i på en måte Marx så det jo ofte det at det noen som produserer ulike, for eksempel matvarer, eller noen produserer korn, og noen produserer noe annet, og så møtes de her på markedet i byen, og så bytter de via penger som mellommiddel, og så får alle et sunt og godt kosthold med alle de tingene man trenger. Og poenget her at i den liksom enkle varesirkulasjonen, så gjør vi det fordi vi trenger noe som vi skal få bruke, mens i denne aktiviteten her, så det ingenting vi egentlig trenger, og da har pengene gått fra å bli et mellomledd til å bli på en måte målet i seg selv. Så det det som liksom grunntanken bak forskjellen på penger i en enkel varesirkulasjon og penger som har blitt til kapital. At man gjør denne prosessen på nytt igjen, og da det mange egentlig ganske morsomme setninger ifra delen, synes jeg, men det liksom, for eksempel sånn, at det litt sånn filosofiske da, med at det ikke noe forskjell på en 20-kroning og en 100-kroning, som betyr at når du først har på en måte, fått 20-kroningen til å bli til en 100-kroning, så det en grunn for å stoppe der, fordi du kan bare liksom, fortsette å få den til å bli til enda litt mer og enda litt mer, som det som da også ligger i at når man først har satt penger i bevegelse og gjort det til kapital, så i prinsippet den bevegelsen uendelig. Det ingen... Det ingen på en måte sånn, nå var jeg mett av denne 100-kroningen, da trenger jeg ikke mer. Den har egentlig akkurat samme egenskap som 20-kroningen, den bare en penge. Og det her jo på en måte det som ligger i begrepet kapital, men som også da ligger i begrepet kapitalist, fordi en person som da eier disse pengene, da en kapitalist. Så det på en måte en person som eier denne pengene her, og som da driver på med denne prosessen, kjøpe og selge videre for å få mer penger, han eller hun da en kapitalist. Hvis eneste formål å få pengene til å øke i verdi. Og så det sånn som man må ta med at det her jo et typisk på en måte varebasert eksempel, men også på Marx sin tid og også i dag, så finnes det jo ganske mange tilfeller der vi rett og slett bare kan fjerne denne pudredåsa, og bare ha penger igjen. Og det jo typisk sånn som for eksempel når du driver bank, så selger du ingenting annet enn penger. Når du gir ut lån, så det renter på det lånet du gir, og det ingen fysiske produkter i bildet. Og da har du på en forkortet
sirkulasjon der det liksom bare penger, mer penger, blir mer penger, blir mer penger. Og det liksom rentebærende kapital, eller I dag så kunne vi kanskje kalt det finanskapital. Og det som jo så klart viktig å understreke her også, at selv om jeg på en måte bruker en fysisk gjenstand her som vare, at det ingen grunn for at den varen heller skal være fysisk. Det kan være at den en tjeneste, det kan være at den sånn som I dag, da, at det en digital tjeneste av et eller annet slag, at det noe som finnes. Altså man kan jo til og med kjøpe poeng I Candy Crush, eller altså, du kan I teorien kjøpe hva som helst. Poenget at du driver på med den bevegelsen for at pengene skal bli til mer penger, og da har de på det blitt til kapital, og da har vi da fått en, introdusert en kapitalist inn I samfunnsproduksjon. Og jeg tenkte jeg skulle ta et sitat som jeg synes var morsomt, eller jeg vet ikke helt, jeg synes deler av det her litt morsomt skrevet, men det kan være at det min humor, det noe galt med. Fordi, jeg vet ikke helt, har dere snakket tidligere om skattesamleren som på en måte et begrep? Nei, fordi poenget her vel egentlig, eller poenget til enhver sånn stor tenker som prøver å forstå samfunnet, jo på en måte å prøve å beskrive ting ganske sånn en og en ting om gangen, og beskrive det I en sammenheng litt, ikke sånn som jeg beskriver verden, der det ofte alt kommer ut litt veldig fort. Men I delene før det her da, så det et viktig poeng at det å produsere forskjellige varer og møtes på et marked og bytte de varene, og selv om det penger imellom, det ikke nødvendigvis en kapitalistisk prosess. Du kan gjøre det, du gjorde det på en måte i steinalderen da, så var det folk som hadde ulike egenskaper som på en måte produserte ulike ting I den klanen de bodde I, og bytte seg imellom, og det var ingen på en måte kapitalisme av den grunn. Og det synes jeg et veldig viktig poeng som jeg bruker å bruke mye tid på når man på en måte snakker om, om sosialisme og ideologi, på en måte at I dag så har vi jo lett for å tenke at kapitalisme det alt som har med penger å gjøre, det alt som har med produksjon å gjøre. Hvis ikke vi har kapitalisme så må vel kanskje jeg produsere alt mitt selv, jeg kan aldri bytte noe med Mikkel, men det ikke poenget til Marx. Poenget til Marx at det at jeg og Mikkel produserte hver våre ting og bytte det mot hverandre, det gjorde man før liksom kapitalen gjorde inntog I samfunnet. Og det betyr også at det fantes kjipinger på en måte da også. Og Marx kaller da han for skattesamleren, som da på en måte en fyr som på en måte driver og tar skatt. Og nå ser vi sånn, ja, skatt kjempebra, men altså I 1867 så var ikke skatt helt det samme som skatt I dag. Altså en som bare tok tiende, for eksempel, heter det i Norge, I hvert fall når jeg har vært om skolen, heter det, som kirka drev og tok på produksjon, sant? Skattesamleren, han bare tok penger på en måte fra produksjon, men det var ikke kapital av den grunn. Og da har han et sitat som jeg ikke finner fra boka, men som jeg heldigvis har skrevet her da, som at kapitalisten den rasjonelle skattesamleren, mens skattesamleren streber hvileløst etter å øke verdien I det han forsøker å redde penger fra varesirkulasjon. Altså han tar på en måte penger fra det at jeg der bytter egg og melk, så tar han 10% for eksempel av det. Så vil den kloke kapitalisten oppnå akkurat det samme I det han stadig på nytt bytter pengene sine inn I sirkulasjon. Og det på en måte litt det som forskjellen mellom på en måte altså utbytting og urettferdighet og alt sånt fantes før kapital fantes og før kapitalisme fantes. Men det at du driver på med denne produksjonen der du putter penger inn I sirkulasjon for å få dem til å bli mer penger, det liksom det som klue på at du har fått kapital. Så det litt sånn definisjonen av kapital på en måte da, fra Marx sitt ståsted. Og så kan vi jo tenke litt, jeg har liksom skrevet til meg selv helt øverst, 1867 versus 2018. Fordi, som jeg sagt, vi må huske hvorfor vi leste her, det jo for å prøve å forstå noe om verden I dag. Og da det jo fort å tenke at det litt konspiratorisk av oss å si at det finnes kapitalister som putter penger I produksjon bare for å få mer penger. Hvordan vet jeg det liksom? Har jeg spurt alle kapitalister I verden? Og da har jeg funnet fram til et dokument, som et veldig viktig dokument, som heter aksjeloven, som på en måte loven som regulerer alle aksjeselskap I Norge, og det tilsvarende finnes så klart I andre land. Og definisjonen av et aksjeselskap, altså et AS, det et selskap med en bestemt kapital,
fordelt på andeler, altså aksjer, med formål om å skape økonomisk utbytte for aksjonærene. Så hele formålet bak et aksjeselskap at de som har kapital, altså disse pengene som da har sluttet å være penger og begynt å bli kapital, og det begrepet som også brukes i aksjeloven, at de da skal gi økonomisk utbytte til dem som putter inn den 20-kroningen. Så det at formålet med produksjon å skape økonomisk utbytte, det ingen konspiratorisk tanke, og det ingen utdatert 1867-konsept. Det det som styrende for hele den delen av økonomien som drives av aksjeselskap. Så det på en måte litt sånn interessant å tenke på, fordi ofte så diskuterer man veldig sjelden hva som formålet med aksjeselskap. Ofte så det litt sånn, ja, formålet vårt å lage gode produkter, eller gi deg et hyggelig sted du kan spise din middag, eller å gi deg fine klær. Men sånn, i bunn og grunn så formålet å skape avkastning. Og her kommer vi også til noe som så klart var til stede på Marx sin tid, men som enda mer til stede i dag, som på en måte den upersonlige kapitalen. Altså at i disse forenklede historiene så det ofte en mann, stort sett, som på en måte eier kapital og som kjøper ting og som selger videre, og det på en måte en person A og person B og sånt. Mens i 2018 så kapital stort sett et veldig upersonlig størrelse. Hvem som eier ting, hvor verdiene blir av, utrolig abstrakt. Og det fordi på at de her aksjeselskapene, som vi egentlig ikke skal inn på, for det ikke en forelesning om aksjeselskap, men aksjeselskapene gjør at de som eier kapitalen og selskapet på en måte skilt fra hverandre på veldig mange ulike måter. Og jeg tenkte jeg skulle bruke et oppslag fra dagens... oi, jeg får skinne alle pengene mine. Ikke meningen. Fra dagens Finansavisen, for å illustrere dette poenget. Året da alt steg så bratt, oppslag i dagens Finansavisen. Hva handler det om? Jo, det handler om oljefondet. Fordi det norske oljefondet, som jo vi alle på en måte eier i, men som vi ikke har noe særlig personlig forhold til, vil jeg tro, det har altså hatt en avkastning på 1028 milliarder kroner i fjor. 1028 milliarder, det liksom 1028 000 millioner kroner i avkastning i fjor. Og det stort sett da på det globale aksjemarkedet. Og da det sånn, ok, hvem akkurat dem som var akkurat, hvor var akkurat den 20-kroningen, og hvordan var det akkurat, og hvordan penger akkurat ut, ekstremt vanskelig å se, ekstremt upersonlig, fordi det et stort, stort volym av penger. Og sånn på en måte kapitalismen, den var sånn i 1836 også, men den sånn i enda større grad i dag, og ikke minst så det liksom sånn sånn vi på en måte ser kapitalismen i dag. Bare et eksempel til, Oslo Børs, det jo på en måte, det jo liksom kapitaleieren i Norge på en måte Oslo Børs, fordi det der aksjemarkedet i Norge det jo en veldig morsom internetside, oslobørs.no. Det også et fysisk bygg og mange ting, men det også en morsom internetside, der man kan følge med på hvordan det går med kapitalen i Norge. Det går ganske bra med kapitalen i Norge i de siste tre årene, så har det vært sånn rekord etter rekord på hvor mye kapitalen har vokst i Norge, og i fjor så var avkastningen på Oslo Børs på 19%. Så den her liksom kapitalen som gikk inn i produksjonen for å på en måte sirkulere, den økte med 19% i fjor i Norge, og det på en måte det norske aksjemarkedet. Og det på en måte viktig hvis man begir seg på å lese sånn her type litteratur, da på en måte hele tiden tenke opp mot hva det her egentlig i samfunnet vårt i dag. Fordi det veldig sjelden du ser folk gå rundt og på en måte kjøpe masse korn og selge masse korn for fortjeneste, men egentlig så det akkurat det som skjer i hele vår økonomi egentlig. Bare at da, i dag så heter det på en måte Oslo Børs, og det avkastningen på Oslo Børs som da mengden kapitalen har vokst på. Så det var litt sånn look into dagens økonomi. Og så var det andre begrepet som på en måte som følger etter i dette kapitlet, som begrepet om merverdi. Fordi som sagt, så må den her prosessen føre til at noe øker i verdi. Og da det egentlig veldig lange utgreninger om dette begrepet merverdi.
det som Marx veldig opptatt av å forklare at denne økningen her kan ikke være en tilfeldighet. Og det kan heller ikke være bare lureri. For eksempel hvis alt, hvis liksom økonomien bare var basert på at noen folk kjøpte og solgte dyrere, eller kjøpte litt for billig og solgte dyrere igjen, men så var alt egentlig bare på en måte lureri, så ikke det, ja, det ikke en veldig god samfunnsanalyse, fordi hele samfunnet kan ikke være basert på lureri. Det nødt til å ligge noe til grunn som gjør at verdien faktisk øker. Og dette til grunn, det merverdien. Og for å forklare hvor merverdien kan komme til, så kommer vi inn på arbeidskraften sin rolle i samfunnet. Og da har vi på en måte brukt kanskje de to viktigste begrepene, som på en måte kapital og arbeid. Og det de to som jeg føler at man alltid kan vende tilbake til når man skal prøve å lese aviser egentlig, og forstå samfunnet. Fordi arbeidskraft, det den varen som har evnen til å øke verdi. Arbeidskraft det eneste som kan øke verdi. På en måte Marx sin beskrivelse av økonomien, og også sånn som jeg forstår økonomien, så det bare naturressurser og arbeidskraft som kan skape verdi. Og alt av verdi egentlig skapt av arbeidskraft, og det sånn som på en måte viktig også å huske på, fordi for eksempel en fabrikk, som på en måte produksjonsutstyr, og som står der helt i ro, og kan, når man slokker lys og GDM om natta, så står fortsatt fabrikken der, så det åpenbart fabrikken du står i kan menneske. Men likevel så fabrikken skapt av de verdiene som skapt av arbeidskraft. Begrepet størkna svette også et begrep som, i hvert fall i det moderne samfunnsdebatt, brukes om sånn type arbeidskraft, altså at det at noen over tid har tjent penger på mitt arbeid, gjør at de har kunnet investere for eksempel i en fabrikk. På samme måte som vi jo vet at fabrikken må jo ha faktisk også rent fysisk være bygd av mennesker. Altså, noen må ha støpt betonggolvet og bygd veggene og funnet opp den teknologien som i fabrikken. Så alt stammer ut ifra arbeidskraft. For at arbeidskraft skal kunne være denne varen, som kapitaleieren da kjøper og får til å bli verdt mer, så det noen veldig viktige forutsetninger som må ligge til grunn, som det hadde stått her hvis jeg hadde bladd riktig, og det har jeg ikke, så det står ikke der, det kan late som står her i denne boka. Og det at arbeiderne er nødt til å være dobbelt fri. Og det et veldig fint begrep, dobbelt fri, fordi det høres ut som at det dobbelt så fri, men egentlig så det et litt kjip måte å være fri på. Fordi for det første så må man være fri til å selge sin tid, og det betyr på en måte at hvis jeg hadde vært en slave, så ikke arbeidskraften min vare. Fordi hvis jeg hadde vært en slave, eid av noen, så hadde jeg ikke, da hadde man eid hele meg. Da hadde man eid all min tid, all min tankekraft, hele meg. Men hvis arbeidskraften min skal bli en vare som kan inngå i denne produksjonen, så må det være sånn at jeg eier meg selv, men at jeg har en arbeidskraft, og da har han en sånn flotte utgreninger om alt hva arbeidskraft for det på det tankekraft og personlighet og livsbeja. Nei, det ikke det han skriver, men det hørtes flott ut. Men altså, det på det alt som utgjør kreftene i et menneske. Jeg kan selge den under en viss tid, og da arbeidskraften min en vare. Og det liksom det som liksom, det kan ikke være, du kjøper ikke en person, men du kjøper den personen sine krefter eller evner over en viss tid. Og da det arbeidskraft. Så for at arbeidskraften skal kunne være en vare, og for at kapitaleieren skal kunne kjøpe arbeidskraft, så må arbeideren for det første være fri til å eie seg selv, og ikke slave, og der vi på en måte, det bra, positivt. Men så må han være fri på en annen måte også. Han må være fri fra å eie produksjonsmidler. Fordi hvis jeg som arbeider da, eller som jeg jo i dag også for så vidt, en som lever av å jobbe, hvis jeg eier en fabrikk og eier råvarer, så det ingen grunn for at jeg skal selge min arbeidskraft til en kapitaleier. For da burde jeg bare bruke den fabrikken og de råvarene og lage det som jeg har lyst til å lage. Så i denne betydningen å være dobbelt fri, så ligger det altså både fri fra å være eid av noen andre, men også fri fra å eie noe annet. Og det her på en måte en veldig viktig forutsetning, og som du også, hvis du, det kan føles litt omstendelig å beskrive den måten, men hvis du prøver å se det for deg i samfunnet i dag, så betyr jo det på en måte at hvis du skal jobbe på Rema 1000, så selger du arbeidskraften din, fordi du ikke eid av noen andre. Så du ikke slave, liksom. Du kan selge arbeidskraften din.
Men så eier du heller ikke Rema 1000. For da hadde du ikke solgt arbeidskrifta di til Rema 1000. Da hadde du bare stått opp om morgenen og drevet Rema 1000, liksom. Og det på en måte en veldig viktig forutsetning for at arbeidskrafta skal kunne eksistere I en sånn kapitalistisk sirkulasjon, at han eller hun som skal selge arbeidskrafta si, kan ikke samtidig også eie produksjonsmidlene. Og det på en måte en viktig beskrivelse av hvordan arbeidskraft da den varen som kan få denne 20-kroningen til å øke fra 20 til 100 kroner, uten at det bare lureri eller reklame, som det heter I dag, involvert. For det så klart, det brukte ikke Marx så mye tid på. Og vi vet jo åpenbart I dag at det finnes mange måter å lure folk på, og reklame en av dem. Men hvis vi går liksom sånn grunnleggende til verks, så poenget at arbeidskraften, og da ikke denne pudderdåsa, det illustrert ved handa mi, det som kan få penger til å vokse og til å bli kapital. Og så kommer vi til en veldig fin og viktig setning. Det føles veldig sånn, vi tar det steg for steg. Men poenget at da har vi jo snakket litt om at ja, det liksom kapitaleieren eller pengeeieren som blir kapitaleier av å drive på med det her. Han eier 20-kroningen, og så eier jeg arbeidskraften min, så jeg selger arbeidskraften til han. Og så jo spørsmålet, men hvorfor det en som eier kapital og en som eier arbeidskraften sin? Hva skjedde det? Og da det jo på en måte en veldig viktig understrekning at naturen produserer ikke pengeeiere på den ene siden og arbeidskraft på den andre siden. Naturen produserer mennesker. Og alle de her forholdene, det at noen har penger og det at jeg kan selge meg selv og min arbeidskraft, det nødt til å være resultater av historiske hendelser og det står sånn fint historiske og økonomiske omveltninger da, som på en måte den historiske utviklingen. Så det at vi I en sånn situasjon at noen har penger som de kan sette I sirkulasjonen og drive kapitalistisk produksjon på, mens andre dobbelt fri, liksom dobbelt fri, det at vi I den situasjonen, det ikke en naturtilstand. Det har ikke skjedd av seg selv. Det har ikke vært sånn siden Adam og Eva. Det har blitt sånn av historiens utvikling. Og her må vi jo tenke at jobben på en måte til Marx og jobben til oss å prøve å forstå samfunnet sånn som det nå. Og da det jo på en måte viktig å understreke sånne ting som hvordan ting har eller sånn, prøve å forstå hvordan ting har blitt som det har blitt. Og Marx sin forklaring da at det har vært en historisk utvikling som har endet opp der vi I dag, at noen har noen penger eller kapitaleiere, mens andre arbeidskraft. Og det de på en måte, historiske betingelsene som gjør at vi I dag da I et kapitalistisk samfunn. Og da kommer på begrepet kapitalisme. Så hvis vi bare fast forwarder gjennom det enda en gang til, men sykt mye fortere, så poenget at det at vi har gått fra å bytte varer mot hverandre, med penger som et mellommiddel, til at man har puttet penger I sirkulasjon med formål om å få mer penger, da har man skapt kapital. Hvordan har man fått det til, eller hvordan får man det til? Jo, noen kan selge arbeidskraften sin, sånn at de skaper mer verdi. Da har vi på en måte arbeidskraft og mer verdi, Og så poenget, skjedde dette av seg selv? Nei, det gjorde det ikke. Hva det vi da har? Da har vi kapitalisme, eller et kapitalistisk samfunn. Og det som viktig der, og som på en måte litt viktig poeng, synes jeg, jo på en måte at kapitalisme ikke noe som et naturgitt, en naturgitt egenskap ved menneskeheten eller ved samfunnet. Det en gitt historisk epoke, eller en gitt situasjon som akkurat nå. Og det betyr også, mener jeg, da, at vi, når vi da, det har gått 150 år med kapitalisme, så betyr det at vi også da nødt til å forstå hvordan ser kapitalismen ut I dag. Fordi kapitalismen I dag kan for eksempel se ganske annerledes ut enn kapitalisme I 1867. Og så kan den ha noen av de samme egenskapene, men så kan det ha skjedd veldig mye. Og det kan være ganske ting som framstår som en nyvinning, for eksempel Uber, sant? Det sånn, det ser veldig modern ut, det veldig flott,
Men så hvis du på en måte tenker deg litt om og ser litt på strukturen, så det sånn, ok, egentlig så det bare løsarbeidersamfunn, sånn som det var for 150 år siden. Men poenget at vi må på en måte se på sånn som det I dag, så må vi gjerne konkludere med at liksom, det akkurat det samme, og strukturen akkurat helt lik. Men vi kan ikke liksom, vi kan ikke fortsette å snakke bare om korn og lin, på en måte, og så tenke at da... Sånn det forever. Fordi for eksempel finanskapitalen og liksom det internasjonale finansmarkedet, det helt annerledes og mye, kanskje mye mer, kanskje mye drøyere egentlig enn en man kunne forutse på Marx sin tid. Enda mer på en måte, enda mer frakoblet fra materiell produksjon, enda større maktforskjeller enn man kunne se for seg. Så sånne ting på en måte ekstremt viktig. At man at liksom kapitalisme ikke en stivnet tilstand. Det en på en måte til det samtiden eller det økonomiske systemet sånn som det var da, men det også det økonomiske systemet sånn som det I dag. Og jeg tenkte jeg skulle komme til noen flere begreper, men jeg tenkte jeg skulle bruke de her begrepene som vi nu har snakket om, altså kapital og arbeid og merverdi. Og så prøve å se på noen ting som jeg har jobbet med de siste dagene. Det kjempeinteressant. Fordi mitt poeng jo at de her begrepene og denne her analysen relevant I dag. Og da tenkte jeg at jeg skulle begynne med Dagens Næringsliv. Det bestandig et bra sted å begynne når man lurer på noe om verden. Her har vi et oppslag fra I går I Dagens Næringsliv, der det står «Nå vi på feil vei igjen». Og det her et oppslag som lagd med utgangspunkt I en rapport som ligger her, som tekniske beregningsutvalget for lønnsoppgjørene, en ekstremt omfattende rapport, men som sier «legger grunnlaget for tariffoppgjøret mellom NHO og LO». Og utsagnet «Nå vi på feil vei igjen», altså «Nå går det dårligere». Det jo et interessant utsagn for enhver som følger med på samfunnet, så nå vi løpte å lese videre og se hva det går ut på. Det går ut på etter at det har vært 3 år med bedring I konkurransekraften for norsk næringsliv, men nå ser det ut til å snu. Og da vi på en måte på et veldig interessant og på en måte marxistisk analyse som sånn, hvem går det dårligere for? Fordi det de her tallene her viser at lønner som folk har fått har ikke økt særlig mye, og I 2016 så gikk den faktisk ned. Og det vil jo jeg tenke at negativt, og enhver som mottar lønn, så jo det negativt. Men for næringslivet så har det vært en positiv utvikling. Fordi den som da, I liksom det gamle bildet her, da, den som kjøper arbeidskraft, for å produsere noe, for han så jo lønna en utgift. Og hvis utgiftene dine går ned, så blir du jo fornøyd. Hvis utgiftene dine går opp, så begynner du å bli bekymret. Og I dette konkrete eksempelet så det sånn at når vi produserer varer I Norge, så jo da, hvis det blir høyere lønn I Norge, så blir norske varer dyrere I utlandet. Norsk aluminium eller bildeler eller hva enn vi skal selge I utlandet. Så det som på en måte negativt for eieren, for kapitaleieren, det positivt for arbeideren. Og det her på en måte en veldig viktig på en måte, sånn motsetning, fordi det her upersonlige I dagens på en måte, kapitalistiske samfunn gjør at vi veldig ofte ikke tenker på hvem som noe bra for, og hvem som noe dårlig for. Fordi vi på veldig ofte får høre at på en måte, økonomien, en slags gudgitt størrelse, eller en slags naturmangfold rundt oss, den vil sånn og sånn, eller det bra for økonomien sånn og sånn. Men så det sånn at I alle økonomiske spørsmål, så det noen som vinner, noen som taper. Hvis de kutter I formueskatten, så jo det kjempebra for dem som har formue. Og så det kanskje dårlig for dem som helst skulle ha pleiepenger, eller fysioterapi, eller noe annet som man finansierer av fellesskapet. Og sånn det også med på en måte I produksjon. Det sånn at for kapitaleieren som da på en måte i det her liksom enkle eksempelet var han som hadde 20 kroner men I det liksom moderne eksempelet dem som eier aksjer på børsen eller eier hedgefond eller noe annet så jo lønn en utgift som du helst vil at skal være så lav som mulig mens for han som jobber som selger arbeidskraften sin så jo lønn noe man ønsker skal bli så høy som mulig og det her gir seg uttrykk I
på en måte fordelingen av verdiskapingen. Fordi den her, det den her rapporten også viste, som jeg tenkte jeg kunne prøve å bemerke, var for eksempel at i fjor, i norsk industri i fjor, så produserte hver arbeider i norsk industri 3,3% mer enn året før. Så produktiviteten til dem økte med 3,3%. Så for hver time de var på jobb, om det var liksom aluminiumsverket på Hydro, eller om det var i petroleumssektoren, eller et eller annet sted i industriproduksjon, så produserte de 3,3% mer verdier for hver eneste time. Og da er jo på en måte spørsmålet, det er jo veldig positivt. Fikk de da 3,3% mer lønn? Det gjorde de ikke. De fikk 2,5% mer lønn. Hva skjedde med liksom resten av den produktivitetsveksten? Den gikk til dem som eide kapital. Og det er på en måte den motsetningen som finnes i den økonomiske produksjonen, og som da er noe av det som Marx prøver å komme frem til i kapitalen, er den her motsetningen mellom dem som lever av å eie kapital, sette det i produksjon, kjøpe arbeidskraft, kjøpe strøm, kjøpe innsatsvarer, råvarer og mange andre ting, men blant annet arbeidskraft, og dem som på andre siden lever av å selge arbeidskraften sin. Og den her motsetningen, den kan av og til føles litt sånn gammeldags, eller sånn, for oss som har satt og lest denne boka som er kjempegammel, så blir man jo av og til litt sånn gammeldags i hodet sitt, med liksom gammeldagse eksempler, men det er akkurat det som skjer overalt i samfunnet vårt i dag. For eksempel i hotellene. Jeg synes hotell er et veldig godt eksempel, fordi man alle har bodd på hotell, og fordi det er hotell i hele Norge. Så det her er ikke noe sånn Oslo-fenomen, eller Vestlands-fenomen, eller Finnmarks-fenomen. Det er et vitt fenomen i hele Norge, hoteller. De som jobber på hotellene, de produserer jo verdier på hotellene. De som eier hotellene, de lever av å eie hotellene. I Norge så har vi en del ganske store hotellkjeder, blant annet Thon Hotel, som er eid av Olav Thon, og så er Petter Stordalen, han eier flere kjeder, jeg husker aldri for at de bytter navn hele tiden, men lurer på om det er Choice, kanskje? Ja, det er Choice han eier. De bytter så hete, så flotte ting, og så bytter de navn. Men uansett, Petter Stordalen, Olav Thon, de eier hotellene. De lever av å eie hoteller. De lever for så vidt av å eie en del andre ting også, fordi når du først har begynt å eie ting, så er det lurt å eie flere ting, for da kan du sikre deg mot for eksempel nedgangstider i hotellbransjen. Men i liksom det forenklet eksempelet, så er det ikke noe forskjell på det å eie hoteller i dag, Olav Thon og Petter Stordalen, og det å drive på med den her veldig, veldig forenklet produksjonsprosessen som jeg prøvde å illustrere i sted. Og de er noen av Norges aller rikeste menn, noen av Norges aller rikeste personer, men de er menn i likhet med stort sett alle av Norges aller rikeste personer, og har flere milliarder i formue. Og så er det jo på at de er på, på den ene siden av bordet, og så er det de som jobber på hotell på den andre siden av bordet. De er noen av dem som tjener aller dårligste i hele Norge. De streiket for 2 år siden på hotellene for å få lov til å forhandle om lønnstillegg lokalt på hotellene, sånn at de kunne si, å, nå går det kanskje litt bra her på hotellet vårt, kanskje vi kan få litt mer av den verdien som skjer i den produksjonen her av det ikke fysiske, men likevel litt fysiske gode sove i hotellseng. De hadde sitt første år med lokale lønnsoppgjør i år, i fjor, og de fikk 0 kroner i lønnstillegg. Så selv om denne prosessen her skapte merverdi, så fikk altså de som jobbet på hotellet ingenting ekstra. Og da er det liksom fort gjort å bli sånn abstrakt og tenke sånn, ja, det var jo kjipt, men det var vel sånn det ble på en måte. Og da må man huske at for hver eneste krone, egentlig, av de verdiene som ble skapt, som de som jobber på hotellet ikke får, så går de til på andre siden av bordet. Og så er det veldig sånn, når man ser på produksjonsprosesser, så er det klart veldig mange kompliserende ting. Det er jo sånn, ja, så måtte vi kjøpe sengetøy, og så måtte vi ha eiendoms, vi måtte leie bolig, og vi måtte gjøre mange ting, og det er kanskje 1000 ulike innsatsfaktorer. Men oppi alt det, så er det bestandig noen som jobber, og noen som eier. Det er på en måte det eneste du kan være helt sikker på, er at noen jobber. Det er ingen tjenester som finnes uten at noen jobber, og noen eier. Og den motsetningen der, den er på en måte går gjennom all produksjon. Og hvis man går nok en gang tilbake til denne fantastisk interessante rapporten, så kan man se hvordan det her ser ut i liksom aggregert målestokk. Fordi her har man en tabell
som veldig interessant, om lønnsomhetsmål i norsk industri. Og der står det liksom svart på hvitt at den her prosessen her i norsk industri i fjor, den ga en avkastning på 7,2%. Det heter da totalrentabiliteten, og det er et mål på hvor mye avkastning man har på kapital, men den var 7,2%. Og den fikk på en måte de som eide bare av å ha kapital, og så ta ut etterpå. Og noe som der er kanskje interessant å påpeke, det her en flott stor tabell som du kan få se på etterpå, som også finnes på internett, men er jo at den verdiskapingen der, den er stor i Norge, og i til en viss grad større enn i ganske mange andre europeiske land, som betyr at hvis du eier 20 kroner da, eller helst litt mer, 20 millioner kanskje, så er det å putte det inn i en sånn kapitalistisk sirkulasjon i Norge, i norsk industri, eller aller helst kanskje i dagligvare, eller forbrukslån, som det aller, aller hotteste for tiden, i Norge en god idé, for da kommer de til å skape en merverdi. Og den linken mellom den ganske sånn grundige forklaringen som på en måte, Marx har, og sånn som det er i dag, den er veldig tydelig, synes jeg. Og jeg synes at det er sånne ting som vi kan ta med oss ifra Marx sin, sint forfatterskap. Og da er det sånn, denne boka, dette kapitlet, sier jo på en måte ikke alt, og man trenger ikke å lese alt heller. Men det grunnleggende spørsmålet på hvor kommer verdiene ifra? Hvem får verdiene? Og da er det sånn, hvor kommer verdiene fra? Fra at noen har jobbet, kanskje fra at noen hadde hatt en god idé. Hvem får verdiene? Og da for eksempel sånn som på eksempler som hotell og dagligvare er ganske enkelt, fordi du kan på en måte nesten se det, fordi de som eier dagligvare, de er norske menn, og de som jobber der, de møter du hver dag når du er og handler, og du kjenner kanskje mange av dem. Og de som produserer varene er jo veldig ofte norske bønder, så hvis du er fra et sted som ikke er Oslo, eller hvis du drar kjører gjennom Hedmark, liksom, så ser du det også. Alt, det er ikke noe mystisk. Liksom. Det er ingenting mystisk som skjer. Noen produserer, noen dyrker jorda, noen produserer matvarer, gjør dem til Nora syltetøy, eller Grandiosa pizza, eller masse, masse mat som produseres i Norge. Noen frakter det med lastebil, eller tog, litt uavhengig av hvor du er i landet. Noen står i kassa og selger det, og alle de her er med å produsere de verdiene. Men så er det sånn, når jeg da går og kjøper det glasset med syltetøy på butikken for 100 kroner, så er det ikke sånn at alle de 100 kronene blir fordelt. Først litt til bønderne, så litt til matvareindustriarbeiderne, så litt til de som kjørte lastebilen, og så til de som jobbet i butikken. En viss del, og til en stor grad ganske stor del, går til de som har eid produksjon i de ulike leddene. Og det er på en måte det som er kapitalistisk produksjon, og det skjer på en måte i hele samfunnet, og det er derfor vi for eksempel er veldig opptatt at det ikke skal inn i velferdssektoren. Fordi da ville på en måte i velferdssektoren, og det er liksom Rødt sin hovedsak å kjempe mot velferdsprofitører, men i velferdssektoren så vil da på en måte barnehageplasser være den varen som er mellom her, og formålet være det samme, og sirkulasjonen være det samme. Og derfor vi er så opptatt av å ikke ha det i velferdssektoren, og for så vidt flere sektorer, hvis man på en måte kan få til det. Men der det er en sånn type produksjon, så er det jo da altså å sørge for at så mye som mulig går til dem som faktisk skaper verdiene. Og det er det som kommer til å skje nå de neste 2 månedene eller sånt, er at liksom kapitaleierne og arbeiderne, personifisert med NHO og LO, skal forhandle om hvordan de verdiene som er skapt skal fordeles. Og det sitter de faktisk og forhandler om. Og så er det sånn at fagbevegelsen har noen krav, vi vil ha økt lønn, vi vil ha bedre pensjon, og vi vil ha dekning for kost og logi. Og så sitter man og forhandler med da, måte kapitaleierne. Og det er liksom ingenting annet som har skjedd enn akkurat det som Marx forklarer i sin utgreining her i Kapitalen. Og det som er bra med å med Marx, er at det gir oss det perspektivet på produksjonen. Det rydder litt opp i hva som skjer, og hvor verdiene kommer ifra. Og da mener jeg at da er vår liksom, jobb ute i verden, da, det er å liksom lese aviser, se på TV, diskutere med folk, og så stille oss en del, som man kan kalle marxistiske, eller sosialistiske, eller whatever, spørsmål, som er da, hvor kommer verdiene ifra? Hvem får verdiene?
Og så det siste, som det ikke blir den fingeren, jeg kan ta en annen finger, den fingeren, som veldig viktig, det når vi ser på politikk. Så må vi stadig stille oss spørsmålet, dette til politiske tiltaket, denne politiske endringen, denne lovendringen, denne greia her, hvem sin interesse styrker den, og hvem sin interesse svekker den? Fordi i den, ja, det ikke akkurat det som står i det her delen av kapitalen, da, men i liksom en del av den marxistiske analysen, så ligger jo dette motforholdet mellom dem som lever av å eie, og dem som lever av å arbeide. Og da det liksom sånn, for eksempel strengere arbeidstidsreguleringer, strengere HMS-krav, at du ikke skal ha butikken opp om natta. Hvem det som får interessen sin styrke av det? Jo, dem som lever av å jobbe. Hvem som får interessen sin svekke av det? Jo, dem som lever av å eie. Og sånn går det gjennom veldig, veldig, veldig mange av de politiske sakene som diskuteres, så det noen som både vinner på det, og noen som taper på det. Helt til slutt, eller jeg vet ikke om det blir helt til slutt, kan noen gi meg en time? Det er bra. Ja. Ja, helt til slutt så det på en måte et begrep som ikke står i denne delen, men som jeg likevel hadde lyst til å si litt om, som fremmedgjøring. Og det et begrep som jeg hadde mye å si for meg da jeg lærte om det første gangen. Det hørtes ut som en sånn utleverende historie, men som makes sense, som det heter på engelsk. Og det også et marxistisk begrep om hvordan de som selger den arbeidskraften sin da, i produksjonen, hvordan det føles, rett og slett, for å bruke et så liksom, mykt ord. Og det tror jeg har veldig mye å si for hvordan samfunnet vårt i dag. Og der begrepet fremmedgjøring ganske viktig. Marx snakker om fremmedgjøring i en del ulike situasjoner, blant annet i på en måte fremmedgjøring i lønnsarbeidet. Det å jobbe for noen andre fremmedgjørende. Det gjør deg selv fremmed fra deg selv, fordi dine egne på en måte, kreative egenskaper eller dine egne muligheter ikke en del av det lønnsarbeidet du driver på med. Men i arbeidsproduksjon så snakker Marx om fremmedgjøring fra produktet, altså at du ikke, ved å inngå i en produksjon, så får du ikke forhold til hele det produktet du skaper. Og det her tenker jeg for eksempel nyttig i forbindelse med sånn, å diskutere sånn new public management, eller sånn måter som arbeidslivet vårt i stadig større grad gjør at man ikke tar del i det hele man skaper, altså at man bare blir en brikke i et stort spill. Det at du ikke, det liksom noen på ledernivå eller noen på eiernivå da, som har overblikket, mens du går inn og gjør det du får beskjed om. Det det man kan kalle for fremmedgjøring fra produktet, og så poenget at produktet kan også være en tjeneste, og i måten Marx forklarer på det, så det ofte sånn samlebåndproduksjon, at du liksom, du lager en skru, en skru, en skru, en skru, du ser aldri bilen som blir ferdig. Men akkurat det samme gjelder også i for eksempel tjenester og i offentlig sektor, der for eksempel du jobber på et sykehus og du gjør på en måte jobben din på det sykehuset, men du har ikke noe forhold til den pasienten sin liksom helhetlig behandling eller sykehuset sin helhetlig drift eller det store du en del av. Og så snakker Marx også om fremmedgjøring fra egne evner, og det noe som jeg synes at i litt for stor grad så får høyresiden være den delen av politikken som snakker om sånn frihet og mulighet og rom liksom, for menneske, for det å være menneske. Mens av og til så kan det virke som at hvis man liksom opptatt av det, Marx, da man veldig sånn, alle skal inn i fabrikken, og så skal vi for så vidt, vi skal frigjøre oss, men det skal fortsatt være litt sånn hardt. Men egentlig så Marx opptatt av ganske mange myke ting også, og for eksempel det da med å ikke være fremmedgjort fra sine egne evner, det å på en måte vite at man har mulighet til mange ting, og at man da, det som i dag på Facebook sånn inspirational quotes egentlig, og selvrealiseringsmetodikk, det jo både et resultat av den kapitalistiske produksjonen og den fremmedgjøringen som ligger i det, fordi vi blir fremmedgjort fra våre egne evner. Og så det siste som ekstremt viktig, og det fremmedgjøringen fra andre mennesker. Altså det at vi ved å på en måte gå på jobb hver dag og gjøre vår skjerv, liksom,
I dette liksom hele store systemet som virker veldig altomfattende og ikke virkelighetsnært, så er det vanskeligere også på en måte, å ta del med andre mennesker. Vi på en måte, I hver vår rolle, jeg går på butikken og handler, og du selger til meg det i kassa på butikken, og da det på en måte, måten jeg ser deg på bare via den transaksjonen vi gjør, men så det sånn, vi to har egentlig felles interesse av at arbeidstiden ikke blir for lang, og at vi har gode forhold på arbeidsplassen, fordi vi begge to lever av å jobbe. Men det ser ikke vi når vi I den produksjonen, for da ser vi bare hverandre som på en, måte, en del av produksjonen. Så det med både fremmedgjøring et veldig viktig begrep, og her vil jeg egentlig bare ha litt sånn litteraturtips til alle sammen, og det fordi det veldig, veldig flott å lese sånne bøker, det kan gi deg veldig mye. Så det også veldig flott å lese aviser, spesielt hvis du har noen av de tankene I bakhodet, og så min favorittøvelse hver eneste dag, lese enten på internett da, hvis man ikke gidder å kjøpe aviser, eller på papir, sånne ting som Dagens Næringsliv og Finansavisen, og la meg sjokkere. Det liksom, det gjør at du får lyst til å gjøre noe bra den dagen. La deg sjokkere over et eller annet. Noen folk som har tapt eller tjent så mange penger som jeg aldri kommer til å se I mitt liv. Folk som driver på med økonomisk kriminalitet. Folk som forteller hvordan det går på børsen. Helt totalt fremmed for de fleste mennesker, men en måte, viktig del av den kapitalistiske produksjonsøkonomien, men også det som da, hvis de stiller oss de her spørsmålene, hvor verdiene kommer fra, så kan vi kanskje lære, men kanskje tenke noe om verden. Men I tillegg til å lese gamle ting, aviser, veldig nye ting, avisen, så også litteratur, altså skjønnlitteratur, en veldig fin kilde til å tenke på og reflektere rundt verden. Og akkurat det tema med fremmedgjøring, det synes jeg tas egentlig elegant opp I to bøker som jeg vil anbefale. Den ene en svensk bok som heter Kallskjenkan, hvis man god på å lese svensk også. Jenny Wrangborg heter hun. Hun skriver om det å jobbe I en kallskjenk, som jeg har forstått det som den delen av kjøkkenet der du ikke steiker eller koker, men der du anretter maten, som på en måte, hun har noen, jeg tenkte jeg skulle lese det høyt, men så kom jeg på at høytlesning av dikt på svensk, når det ikke svensk, ser rart ut. Men som egentlig forteller ganske sånn direkte om dette begrepet fremmedgjøring. Altså det å være en arbeidskraft, det å være den som står der og serverer maten, men ikke får verdiene av det du skaper, og heller ikke har det forholdet til dine kolleger eller dine kunder, som du på en måte burde hatt som menneske. Og så dette, ny norsk bok, fikk Vesos-prisen I fjor, Arbeidsnever av Jan Kristoffer Dahle. Han skriver et par noveller om ulike arbeidssituasjoner, egentlig. Spesielt en del som noveller liker veldig godt, den handler om han jobber på bryggeri, sånn som her, det derfor jeg kom på denne boka. Bare at han jobber ikke på sånn her bryggeri, han jobber på sånn stort ringnesaktig bryggeri, med å sortere flasker til resirkulering. Og det gjør han via vikarbyrå. Og da kom jeg på det med på en måte, fremmedgjøring og dagens kapitalistiske samfunn, og hvorfor det viktig å på en måte, se på dagens samfunn når man skal liksom, forstå ting, og ikke nødvendigvis på hvordan ting var på Marx sin tid, fordi da var det ingen vikarbyrå. Men likevel så vikarbyrå på en måte en ekstremt viktig del av samfunnet I dag, og også noe som, ja, I hvert fall I Rødt, som mener at man skal forby kommersiell utleie av arbeidskraft. Men han skriver om det da, om hvordan det å gå på den jobben, og ikke bare være fremmedgjort sånn som på Marx sin tid, fra produktet, fra evnen og fra de andre menneskene, men også være fremmedgjort fra på en måte å ha en jobb, fordi du har egentlig ikke en jobb, du bare innleid vikar. Så det var på en måte kulturanbefalingene på slutten av dette foredraget, som å supplere en tekst som kanskje noen gang kan være litt tung, men likevel gi oss de samme innsiktene. Tusen takk for meg.